Ett samstemt Sunnmøre presenteres til deg av Sparebanken Møre, Fiskebåtene Loran, Veidar og Auto 88 Riko, din lokale bilforhandler. Hei, mitt navn Per Oddvar Hildre, og mange kaller meg for Prots. Jeg jobber med kor siden 1980 på full tid. Hatt mange flotte opplevelser med det. Og jeg håper at vi i disse programmene også skal få se hva kor virkelig kan bety, og hva kor kan gi. Vi skal i dette programmet møte Tare Tausene fra Giske med dirigent Solveig Håvik, og de jobber nå imot en 20-års jubileumskonsert. Navnet Tare Tausene, det var vel egentlig bare helt tilfeldig. Det var en jente i koret, dame i koret da, som kom i snakk med en kar fra, var det Langevågen, tror jeg? Ja. En kar fra Sula. Mm. En friar fra Sula, ja. Var det vel sagt? Ja, og så er nå en del Tare Tausene da, oppvokst på Alnes, nede i Taren. Nei, og så var nå noen venninder da, som er gifte med fiskere. Var mye hjemme alene, og hadde små barn, og hadde lyst til å ha en hobby. Og så likte vi oss veldig godt å synge da. Så vi bestemte oss for at jeg også hadde lyst til å danne et kor. Og jeg var på telefon og ringte til en del venninne, og plutselig så var vi 18 stykker. I Tare Tausene så synger det dame fra 30 år og opp til 60 år. Så det er rom for alle aldre. Og så er jeg glad for å få litt rekruttering av de yngre. Det gjør noe med koret. Stemmene våre endrer jo seg gjerne litt med alderen. Men så lenge du synger i kor, så utvikler du stemmer i hele veien. For det er en læreprosess. Hver mandag når oss møtes, så er oss undervisning. Sangundervisning, faktisk. Og så slipper du å synge alene, du synger i lag med mange andre. Så det å føle å synge solo, det kan være skummelt for mange. Men å forbinde et kor, så føler ikke du det alene. Da får du hjelp av alle, så drar du lasse i lag. It hurts, but I'm not dying. I'm fine, though I am crying. You leave, I keep trying. Av meg så ble det Tare Taus egentlig litt sånn tilfeldig. Jeg er jo ikke fra Giske kommune, jeg er jo fra Ålesund. Og jeg hadde hørt om Tare Tausene, og så tenkte jeg at det var et sånt kor som man egentlig ikke kunne gå i når man bodde i Ålesund. Men så visste jeg om en annen som gjorde det, og så tenkte jeg da kan kanskje jeg også få lov. Og det fikk jeg. Og i utgangspunktet så var det grunn fordi jeg skulle begynne i et kor, og jeg kjente i grunn ingen, så da spilte ikke det så stor rolle. Men godt renommé hadde jeg hørt om Tare Tausene, og mandag var en bra øvingsdag for min del, så derfor ble det Tare Taus av meg. Som du hører da, jeg er jo ikke herifra, men jeg er gift med en som bor på Valerøya, og ble kjent gjennom han flere som synger i koret. Jeg fortalte at jeg sang selv, og at koret var veldig fint, synes jeg. Og da, ja, jeg må bli med da, jeg må bli med da. Og tenkte liksom, ja, hadde hørt også om Tare Tausene. Og jeg var på en julekonsert med de, og bare falt pladask. Det var veldig fint. Og fikk heldigvis lov til å bli med. Og ja, det har gitt meg veldig, veldig mye da. Og det
viktig å få være med. Det er veldig mange ute på øyene som er flinke å synge, men også, ja, Sunnmøre har mye kor. Og, men også ute på øyene, vet ikke, kanskje det med tarn og sjølufta. Sjølufta. Det som er interessant nå når de begynte å forske på kor, det er en oppdag at det er ikke bare at du får vakre harmonier og at det er flott å se og høre på, men det har oppdaget at det er faktisk sunt for helsa. Det er svensk forskning som viser at folk som synger i kor, som synger i lag, de lever faktisk lenger enn gjennomsnittet av befolkningen, og de har bedre mental helse. Og i Norge har jeg forsket på dette her med serotoninproduksjon. Serotonin, det er et produkt som blir laget i hjernen, som når du for eksempel får lys i ansiktet, og så gjør at du våkner og blir glad. Denne produksjonen øker når den synger sammen. Og de har gjort undersøkelsen på 40 kor, og etter øvingen så var produksjonen 10 ganger så høy som før øvingen. Det var snittet. Så det sier at begynn å synge i kor, og du får det bedre i hverdagen også, ikke bare på øvingene. Jeg synger i kor fordi at jeg alltid har elsket å synge, og siden jeg var liten jente i grunn. Jeg alltid var sånn som kunne tekst på sanger, og sang hele tiden, og alltid hørt på mye på musikk. Men jeg har vært en sånn som synger i dusjen og i bilen, og kanskje litt karaoke og sånn, men ikke kor. Men det var egentlig noe som jeg da fant ut for et par år siden, at det, nå skulle jeg være på tide, at jeg fikk gjøre noe som jeg hadde lyst til. Ikke at jeg ikke har gjort gøye ting før altså, men noe sånn ego-greier. Og da begynte jeg å synge kor, og det har jeg syntes har vært bare veldig kjekt. Nei, jeg synger kor fordi at det gir meg veldig mye glede. Jeg føler at jeg bare kan være totalt meg selv. Jeg er litt samme da, at jeg har syngt i mange, mange år. Siden jeg var en liten jente. Først i kor, og så sånn solotimer og sånne ting. Men så fant jeg egentlig ut at det å synge i kor, det er veldig fint, sosialt. Det er liksom ikke, når vi er på korøving, så er det ikke bare å synge. Da er vi, da flirer vi og har det veldig gøy samtidig. Så det gir meg veldig mye. Glad for å gå her og synge. Nå jobber oss med jubileumet vårt, og så holdt på i 20 år. Så dere kan vise litt av det repertoaret som vi har hatt i 20 år. Så vi samler litt sånn godbiter fra hele perioden. Så det blir veldig spennende. Mye forskjellig. Mye fint. Mye fartig. Masse forskjellig fra forskjellige samarbeid vi har hatt. Og det er det som er så kjekt å få lov å gjøre da, og syngle med andre. Mye bra. Jeg tror jubileumskonserten vår blir veldig fin. Akkurat nå så tenker jeg at vi er i ganske god rute. Vi har øvd mye, og for meg som er litt ny her da, som har vært her i 2 år, så har det vært veldig deilig at de har tatt frem sanger som koret har sunget i mange år, sånn at de andre kan dem veldig godt, og da er det mye lettere for oss å lære fort. Sånn at jeg føler at vi ligger godt an, og jeg gleder meg veldig mye til konserten vår.
skal vi fokusere på å få gjennomganger slik at vi vet hva vi skal gjøre på konserten. Og, men håper på selvfølgelig at vi kan improvisere en liten grann, for det jeg tror det ganske mye som skal skje som ikke jeg vet og har helt full kontroll på. Det som foregår nå er at vi har øvet litt. Gått gjennom hele repertoaret, det to avdelinger da. Og sunget gjennom og ja. Der vi trenger litt mer øving, det har vi sunget mer på, og, ja, så at alle solistene også har fått lov å sunge gjennom sin sang da. Mer personlig betyr jo dette mye. Jeg har jo vært med fra børjan, 20 år, og så har jeg hatt en del opptredener. 10-årsjubileumet husker jeg veldig godt. Det var stort, og jeg håper at dette her blir like bra. Og at vi har utviklet oss enda mer. Så, og så kommer masse familie og venner, og jeg vet at de gleder seg, og jeg gleder meg med deg. Mm. Så dette her skal bli veldig, veldig kjekt. Jeg er selvfølgelig litt nervøs, det er jo naturlig, men i utgangspunktet så gleder jeg meg og tenker at dette her blir en flott opplevelse som gir energi etterpå, som vi skal leve på en liten stund. Jeg har alltid sommerfugler i magen når jeg skal ha en konsert. Men det er det som gjør det så spennende. Veldig digg å ha koret bak seg da. Man er gjerne litt nervøs og sånn, men jeg kjenner at det går helt fint når jeg har koret bak meg som synger i lag med. Å være med i Taretausen betyr utrolig mye. Det var veldig sosialt, kjekt, nye vennskap. Og så har jeg fått reist mye, opplevd mange land. Og nå sist også på Svalbard, så hadde jeg en venninne som sang i koret vårt, som flyttet til Svalbard. Og da tok jeg turen dit, besøkte henne. Å synge i Taretausene, i disse 20 årene, det har betydd mye for meg. Når jeg fikk spørsmålet den gangen om jeg ville være med,
så var svaret mitt ja med en gang. Og det har jeg ikke angret på. Det var en lang, fin reise i mitt liv. Og for 15 år siden, da mistet jeg mannen min i en bilulykke, brått og brutalt. Og ha koret den gangen, det var veldig betydningsfullt for meg. Å synge, det har følelser, på godt og på vondt. Det er faktisk vitenskapelig bevist at å synge i kor, det løfter humøret ditt. Men når jeg da mistet mannen min, så sang jeg faktisk ikke en strofe på et helt år. Fordi det var så vanskelig, jeg føler altså. Men jeg fikk komme og gå i koret sånn som jeg ville. Jeg kunne komme en dag og drikke kaffe med deg. Jeg kunne være der en liten stund, og etter hvert så fikk jeg sanggleden tilbake. Og det vennskapet til min venninne, det har betydd veldig mye for at jeg skulle komme meg videre i livet mitt. Så det betydde veldig mye, og betyr det fortsatt. Så jeg har ikke tenkt å gi meg enda. Selv om jeg er blant de eldste på det. Ja, det gikk veldig fint. Jeg var litt nervøs i forkant med tanke på solo, men det gikk veldig fint, og jeg føler meg bra, rett og slett. Og det, hele koret er fantastisk, og det var en god følelse hele veien. Det har vært helt fantastisk. Det er et veldig positivt kor, dette her, som har veldig lyst til å gjøre gode konserter og oppleve nye ting. Og det har stått for alle sammen 100%. Denne kvelden har vært helt fantastisk. Og skulle egentlig være sliten, men jeg kjennes meg ikke sliten i det hele tatt. Jeg gir av, så jeg er glad for at det skal fortsette en stund til. Men konserten gikk veldig bra, og kjekt at det kom så mye folk. Nei, fremtiden er vel bra den. Jeg skal aldri fortsette å synge, og jeg håper de aller fleste gjør det, og flere melder seg på. For det er veldig kjekt å synge etter en heist. Jeg tenker i hvert fall at jeg skal fortsette. Og det håper jeg jo at alle andre også har tenkt til, sånn at vi kan ha mange kjekke år fremover, der vi kan fortsette å synge masse kjekke sanger og ha det kjekt, og ja, kose oss. Kor, Taretausene tror jeg kan bestå lenge. Her er jo kor på Sunnmøre, så for nå på fredag feiret, var det 125 eller var det 150 års jubileum? Det var som sa jeg i koret. Når jeg traff henne på gatehjørnet nede i Storgata og nede der etter oss hadde begynt, så sa hun «Hei, Audel, takk for sist på kor. Nå vet jeg hva det var som manglet i livet mitt. Det var koret. Nå er alt bare komplett.» Nå har jeg lyst til å fortelle dere om en opplevelse jeg hadde i Stockholm for noen år siden. Det var et dirigentkonvent med korister og dirigenter fra hele verden som møttes for å diskutere kor, spille nytt stoff og så videre. Og der skulle det være tre kor på en svær konsert. Det var et kor som heter Dale Wallen Singers fra USA. Det var Radiokøren fra Stockholm, og det var det russiske statskor fra Moskva. Jeg var sammen med en kamerat som var organist i Bodø på den tiden, og vi var veldig forventningsfulle. Første koret, Dale Wallen Singers, var regnet for å være verdens beste kor. Hvert kor skulle ha tre nummer, og vi var så imponert av dette koret når det kom inn og begynte å synge, at vi satt helt fremme på stolkanten.
nesten hele første nummer. På siste nummer husker jeg at jeg kikket på klokka og tenkte, skal tro hva neste kor skal synge. Og radiokørene gjorde som de alltid har gjort, en god framføring av sine nummer, og så kom det russiske statskor. Subbande inn i utgullna drakte, oversminka. Og masse vibrato, du visste ikke om det var dur eller moll. De sang, og Hansen, som han heter, han kameraten min, Magne Hansen, og jeg, vi seg helt bak i stolen, og han da opp slik. Og begge tenkte, her må vi være positiv. Og plutselig, så var det russiske statskor ferdig. Og vi kikket på klokken og sa, ferdig nå. Da hadde tida der gått, og vi satt helt fremme på stolkanten og gapte, som vi gjorde i begynnelsen med Dale Wallensingers. Og etterpå gikk vi ut og lurte på, hva var det som hadde truffet oss i haug her? Hvorfor ble vi fanget av disse som gjorde så masse feil? Et halvt år etterpå så var jeg i Quito, hovedstaden i Ecuador, og der gikk jeg på noe som heter en piña bar. Der kommer indianerne inn fra fjellet og spiller for hverandre, og det begynner klokka 6 på kvelden og til 6 om morgenen. Masse grupper. Og der var jeg, altså den som har hørt indianere synge, jeg vet at det er grusomt. Det er helt forferdelig å høre på. Og det er fordi det er så uvant. Men nå har jeg hørt masse indianere, og i dag synes det er vakkert å høre på. Jeg satt der sammen med en gammel indianer, og da kom inn en gruppe som spilte trestemt, sang trestemt og sang rent. Da kjente jeg at skuldrene mine slappet helt av, og så sier jeg til han indianeren, disse var flink, så. Og da rugget han bare litt på seg. Han satt der med en poncho over nasen og en rishatt ned i øynene. Så sa han, si, bueno, pero no mystico. Bra, sa han, men det er ingen mystikk. Og da slo det meg at det å være flink, det er ikke disse poenget. De snakker om å gi noe til noen når de skal synge. Og jeg tenkte, der har vi det. Den vestlige kulturs i svøpe er flinkheten. Smile breiast, hoppe høyest, synge flottest, være flinkest, renest, tydeligest, alt det der. Men det blir kjedelig i det lange løp. Derfor så kikker jeg på klokka etter tredje innslag av verdens beste kor. Et samstemt Sunnmøre presenteres til deg av Sparebanken Møre, fiskebåtene Loran, Veidar og Auto 88 Riko, din lokale bilforhandler.